få. Skal ha noen varer og gjerne i tunge. Steven skal levere varene. Ja, vi må ikke glemme dreiflapp, kanskje. Dreiflapp skal vi ha. Og silikong. De andre henter fisken. Stranden full av drit. Det lukter ukegammel rekepose i hele stranden. Agnfang i. Finner du noe? Ja? Synes ikke det er rart at folk reagerer med litt sånn frykt når de ser at folk driver med kano rett rundt hyttene deres? Det går litt mistenkelig. Ja. Men jeg hadde holdt en litt. Jeg hadde tenkt litt. Ja. Men skal fornuften gripe inn, så er det jo noe med det også at det kan hende at vi hadde holdt en litt lavere profil hvis den hadde hatt litt urent mel i posen. Nei. Det er jo ålegress overalt. En jungel her nede. Det er god grobunn for mye fisk. Det er fin ørret. Kommer tilbake og tar den på tørrfluen der. Flotte kjører etter. Tre stykker i slag der. Det er sånn halvkilos fisker. Ja. Nice. Flotte da. Filmer du nå? Ja. Det tror jeg i hvert fall. Håper det. Jeg har jo en stor sandorm i. Sånn. Størrelse er du på koken? 8, ish. Padle og man kan jo ikke si nei til kan han.
Oi. Nå ble det litt mer dilling med den. Der ja. Den er ganske fin nå. Babyhov. Går den opp? Ja da! Nei, ja, ja. Det var tøft. Stilig. Skal vi se. Det var nice. Skal vi se. Det var børstemakk var trikset, vet du. Ja. Oi. Håper at det ble sånn tålig greit på filmen nå. Det er slett ikke galt. Relativt ok tung, jeg. Jeg vet ikke hvor tung den er. Fin size på den. Ja da. Vi tar også veier den. Vi kommer litt lenger bort. Ja, ja. Kan han få lov å gå oppi her. Det er bra. Det er gøy at det skjer noe. Skal vi prøve å fiske oss på en bitteliten slettvar som Steven har spottet. Skal vi se. Litt lenger bort. Så holder jeg den steady nedi der. Prøver å ikke... Ja, nå ligger vi helt perfekt nå. And he said, fuck you! Nå har skvett en liten sak. Jeg har vært skremt, ja. Det kommer en makrellbit og skal spise meg, ja. Det er farlig. Jeg slipper av med angst, da. Ja. Nei, jeg tror vi så... Jeg vet når han har tapt.